Ja, det sier jeg også. Ja, du gjør det? Ja. Det tre vinduer. Ja. Men det to. Nei, sånn som den ligger nå, så ser jeg det tre faktisk. Ja, men vet du hva vi ser på? Jeg så øverst, ja. Ja, ja. Nei, men jeg helt sikker på at det